Hallo, da er det statistikk det skal handle om. Nå, denne videoen her bare skal forklare litt hva det er for noe, og hva det handler om, og hva det kan brukes til. Da skal jeg først flytte meg selv litt opp i hjørnet her. Hva det handler om? Det kan oppsummeres med, det handler om å sortere data, informasjon. Det kan være tal, og det kan være andre ting som ikke er tal. Men sånn i statistikk, i matte, så snakker vi gjerne om data. At det heter data. Så skal vi lære å vise fram all denne informasjonen, all den dataen, på best mulig måte, med forskjellige slags diagram og tegninger kanskje, figurer. Og så skal vi samle inn litt data selv. Hvorfor skal vi lære om statistikk? Hvorfor er det viktig å kunne en del om det? Det er flere grunner til det. Statistikk blir mye brukt mediebrukere i forskjellige slags nyheter og underholdning. Politikere bruker det, sjefen på jobb bruker det, læreren bruker det. Og da er det nyttig og viktig å vite litt hva de snakker om. Og kunne forstå den informasjonen du får, det er utrolig viktig. For det er først når du forstår informasjonen at du kan vite hva folk snakker om og hva ting handler om. Og det er da du kan begynne å mene noe selv. Et par dømme på statistikk. Her er et søylediagram, også kalt stolpediagram. Det handler om eksamenskarakterer. Dette her er faktiske tal fra eksamen i fjor, 10. klasse. Engelsk, matte, norsk hovedmål, norsk sidemål. Jeg ser altså at engelsk hadde best resultat, i alle fall. Og matematikk litt lavere. Her er et annet diagram. Det er såkalt sektordiagram. Så viser litt alle de folkene som bor i Norge som ikke er fra Norge opprinnelig. Hvor er de fra? Det er presentert i dette. Her er et annet et. Meteogram kaller jeg det. Det er egentlig en værmelding. Så for å kunne skjønne værmeldingen, som er ganske nyttig, så må du kunne lese litt diagram. Her er det puttet inn både informasjon om temperatur og nedbør og sol og skye og vind og vindretning, klokkeslett, veldig mye forskjellig informasjon, mye forskjellig data i ett og samme diagram. Og skal ikke lage så kompliserte saker selv. Dette her var bare et eksempel på hva som går an. Til slutt nå, i denne videoen, skal jeg vise litt flere diagram. Dette her kjenner dere igjen, det er det samme som jeg nettopp viste, eksamenskarakterer. Her ser det vel ut til at det er ganske god resultat. Søylen er ganske høy. Det ser vi her. Vi ser at engelsk resultatet var best av disse skriftlige fagene. Matematikk her, det kan vi lese av her borte. 3,5. Her var det 4,2, så var snittkarakteren på engelsk eksamen. Hva hvis vi ser på dette her diagrammet, også eksamenskarakterer? Er dette fra et annet år, der det var mye dårligere resultat? Og så kan du lese av her, matematikk, resultat i gjennomsnitt, 3,5. Akkurat det samme som her. Så dette er nøyaktig det samme. Det er de samme tallene som er brukt til å lage et litt annerledes diagram, som ser annerledes ut. Så ser vi altså at det er bare eksempel på to forskjellige måter å vise akkurat det samme på. Og det kan nå skape litt trøbbel. Hvorfor en av disse måtene er best? Hvorfor et av diagrammene viser best eksamensresultatet? Snittkarakterene. Hva du mener selv? Jeg skal ta med en tredje her. Igjen, akkurat de samme tallene. Presentert på en litt annen måte. Så her ser vi tre ulike diagram som viser akkurat det samme. Men hva er best? Hva er mest riktig? Hva er mest feil? Det kan jo diskuteres. Dette skal vi lære en del mer om i noen uker fremover nå.